Kjetta på Dovre. Det var en gang en mann oppe i Finnmark som hadde fanget en stor kvitbjørn. Den skulle han gå til kongen av Danmark med. Så falt det seg så at han kom til Dovrefjell om julekvelden. Og der gikk han inn i en stue hvor det bodde en mann som hette Halvor. Her ba han ham om han kunne få lånt hus til seg og kvitebjørnen sin. «Å Gud, bære oss!» sa mannen i stua. «Vi kan nok ikke låne hus til noen nå, for hver eneste julekveld kommer det så fullt med troll her, at vi må flytte ut og ikke ha tak over hodet selv en gang.» «Ja, du kan nok låne meg hus for det», sa mannen. «Bjørnen min kan ligge under ovnen der, og jeg kan vel få ligge inn i kammerset.» Ja, så lenge ba han da at han fikk lov. Så flyttet folkene ut, og da hadde de laget til for trollene med dekket bord, både med rømmegrøt og lutefisk og pølse, og ellers alt som godt var, akkurat som til et annet gjeldt gjestebud. Rett som det var, så kom trollene. Noen var store, og noen var små. Noen var langhala, og noen var halløse. Og noen hadde lange, lange neser. Og de åt og de drakk og smakte på alle ting. Men så fikk en av trollungene se kvitbjørnen som lå under ovnen. Og så tok han et stykke pølse og satte på en gaffel og stekte den. Gikk så bort og stakk den bort i nesa på kvitbjørnen så den brant seg. «Kjetta, vil du ha pølse?» skrek han. Da for kvitbjørnen opp og brummet og jaget ut allihop, både store og små. Året etter var Halvor i skogen ettermiddagen på julekvelden og skulle hente ved til helga, for han ventet trollene igjen. Mens han hogget, hørte han de ropte bort i skogen. «Halvor! Halvor!» «Ja», sa Halvor. «Har du den store kjetta di ennå, du?» «Ja, hun ligger hjemme under ovnen», sa Halvor. «Og nå har hun yngla og fått 20 unger, og de er mye større og sintere enn hun selv.» «Ja, da kommer vi aldri mer til deg, da», ropte trollet bort i skogen. Og siden den gang har trollene heller ikke spist julegrøt hos Halvor på Dovre.